Du skal nå få se en video fra 2 uker og 100 kilometer over Finnmarksvidda i juli 2020. Thank you.
Svær. Håper du fikk litt inspirasjon der. Det har vært en fantastisk tur. Fått veldig mye fisk. Noen ganger ingenting, men som regel masse. Og jeg har nesten ikke sett noen mennesker der. Det har vært stille og fredelig. Mye skiftende vær. Alt fra sludd til 15 grader og sol. Men alt i alt så har det vært en fantastisk bra tur. Og nå er jeg tilbake i sivilisasjonen igjen. I morgen skal jeg ta fly til Oslo.